og i Mumidalen og øys regnaði. Det var nästan som hei onkur tidsi proppen ur i erva og nu ikkje fann han attur. Her var utrolig av vått, alla stedene. Mamma, kan jeg slippe låna hesa? Ja. Og henta næsna? Hva skal du bruka det til? Sier ikke. Et løntarmål. Du kan øya glasset, men jeg vil ha breipakka nattur. Regne. Hvordan ser nu så ikke ut? Himmel! Hæ? God morgen, Mumi. Nu da grukkot. Hva tekst du vi? Nekrar tujande kanningar. Frølukt. Det er håldet så ikke at du veisniver av hoa fyrir planton. Hva det du kannar? Jeg helt med suttja en flottan sjóhøst. Innan djura frøyer anki av hoa verst å finna lytle mun. Det er ikke som i plantefrøye. Her han. Jeg fikk han, Nordra! Det kan færre. Pappa? Hva er det vasse? Ikke. Allt enga så väl att det hur räkna Mumi. Helst det? Jo. Nei, jeg husker at jeg først av ødel må vise mumritjan. Hva er du her? Nei, jeg har vi ikke. Ikke likva, jeg sa det vel. Det er ikke utan å gammal sultetøysglas. Men hva er du ut i? Jeg har vi ikke ut i. Hvor krekk var du da så? Hvorfor skulle jeg eisen endelig renne med en luktemål?
skåt, så farta som I helt. Det kan ikke være annet enn en lydel dretje. Han har vært skål av liv I regnen, og jeg vet jo på at han aller seneste dretje I verden. Det utroligt. Og gjør det til klokken, nu skal du taka låtje av, så får du luft. Nu, var det ikke bedre? Du mommes av luttle viner? Ai, au! Du brände meg! Du øyle under og grummer og åregne luttle dretje? Du skal være min luttle viner, helt du ikke? Jeg skal ansa vel etter der, og du skal slippe sova kottan og kommer om nottene. Men du måste være går hungraver. Nu skal jeg fære nattkurvene kommer av vite om ikke også må være som der damer. Her akkurat godt til døgn. Oj! Pullar skott som du raskor. Mommy, vi äta nu. Ja. Nu bojar du så fitter her og gjørst onka olloko, ha? Jeg skal røyna skunta meg attor. Skulle snott ikke äta tjåkon i det? Han her utanfyrir. Han vil skjolter. Og Jan, så kunne vi byrja. Anker hever løntarmal I syltetøyskrukke. Nå, hva sier du? Au! Jeg små løntarmal som føysa. Mamma, hva fanner vi hyllen? Breibakkan tja mer. Mommy, jeg sier at jeg vil til heve han attor. Og så mamma, her var nekka som var så spennende at jeg pura glemt han. Og det ikke ilt at gita hva du tever. Fekst du okkur vi bakkan, mommi? Ja, det gjør det han, og nu krekvar han opp I kameren til seg. Halt gåk. Kanska vil mommy heva sitt løntarmal fyrir seg sjálvan. Ja, og da nutja døyri tjån bøyter. Hev da bitet tesleie, vat det? Nei, så er jeg bit I atter. Hever du en løgntarmal som bøyder, mommi? Om du så lydde at det forvirrer en sultetøysglas man ikke byta særlig fast. Han skal onker ferna sauna blåsikvarer og skorpioner, etla risastor tusenbein som fjölkas 1000 for noen minutter, etla sjåormar og skjepelser som gjør så stor som de aller største fjøtlene I Momedalen. Hikk såleis fjölkas der, og så kommer det snujtjant og eta kun öll om nottena. Jeg hever bare ikke 1000 bein. Det kan være til 1000 bein ur rymdene. Men vi byggva gjørende. Det kanskje dotter nyra hjørna vi regner noen. Ja, det rekna jeg vanlig ytterlig kjær. Det var visselig ikke vanligt regne. Nakra hyljen lukka stor som tjadner. Hva ber jeg nu? Jeg må bare... Månde vi ikke gita rate? Han atla kanska vise okon løntarmalet tja seg. Og svever du, det man trønja til. Mamma, jeg fer iver til Momrik nu. Du livre eta? Ja, du må si og vite at det ikke må for inn I kameret til mamma. Det har vi ringa til dem sjølven. Jeg skal ansa etter at ånden fyrir inn I kameret tja der, mommy. Jeg veit han for å fortelja Momrik da. Og vi tog ikke vita. Momriker og han jo beste viner.
Hei, mumrikor. Hei, Først av fisk atter. Karsten søtte meg at jeg fikk 5 skolgar det skulle jeg fra surretter. Sårøtter? Det mener du ikke. Jeg kjemte ikke vi sår noen. Men vet du den er ikke kommet enn? Det veit jeg vel, men Karsten sier ikke av onken. Det er rævlig å huksa seg, så vil jeg pura ensamantler. Ja, og hver skal jeg så si at mine landarmann? Ja, kom vi, jeg skal vise deg noe. Nu? Ja, Ja, jeg kan kanskje fiska settene. men legg ikke ui a røyna. Jeg skal jo hava 5 skolgar. Legg ikke ui med mørker, der teker ikke at den alt regner. Kom nu bare, øyne reisen i alt og øyesliv. Kanskje hever du rett. Hva er det du atler å vise meg? Kom. Ja? Hev du nekran du sier en dreka, mumlikor? Sjálvsagt ikke. Det lengst siden i utdeier. Det varst du vel. Ein kunde kanskje være etter, og onkel kunde ha fengt han. Det er man ikke være. Han er kanskje så lydelig at han får være igjen i sultedødsglasset. Tog trygg vi ikke før jeg har sett av i min egne eion. Men sjálvan det negg løye er i hese ver. Hva er han? Mamma lovet at han ikke skulle slippe inn. Og her er han helter ikke. Du hei ratt, mommi. Hæ? Her er han. Ha. Ja, hatt det er en dretje. Hvordan søren er han stoppen her opp? Han kan dette neier. Stått pennast til Luttelmoen. Jeg skal komme beina veien. Og nå skal mamma komme opp og bjerga til. Kom så, Luttelmoen. Du skal ikke fra benchen. Ikke fra benchen. Ikke hender. Kom bare. Jeg halte du gjør meira skea enn gagn. Let han bare få fri, han kommer nye, ta han hur ho a koma. Drekar er ikke endelig så hjelparleis. Men han er så lydel. Kom nu. Skiller du det ikke? Nei. Oi. Han flyr, dretje flyr. Kom ned til mamma, lille dretje. Han setter du ikke flyr mot jonkron. Au. Oi. Han setter den ikke bøyte det. Nei, hikk. Han er mauer neier døyre. Jeg halte at hun dama til. Så hatta var lantarmålet tjatar, mommi. elskeligur. Gå se øytran. Han hever ikke navn. Han er ikke fitter, han bare lydelig ljótur og meinfusen. Så løyt at det er bægen, lukla moi. Tid to bare. Au! Nei. Au! Nei, kjærstri, altså. Og du, han beit okkon ødel. Utan mumrik og til knæsande åratvist til halvtid. Kom nu, bøyt mumrik i nøsene! Jeg har ikke sett så skaft. Og en sann i halvtid han røyner å hita mumrik i kaffe. Utroligt. Og du, ber han ikke brenne mig finna på? Ja, nu er godt. Ta han være store, kunne vi hava han i fyrkjallaren og spæra en håp av brenne. Ta veit det bare til helt sikkert. Nei, ta gjør vi ikke. Borste vi der borta floa.
hundan och till vet där. Han helt att du att jag täcka flona Jonon. Jag ska täcka en röjner och jämmer för 3 ena för 3. Kom till mommy lille moin. Oj. Manga takk, mommy mamma. Vi suttjast atter omkring dagen. Her får han ikke anta. Han vill släppa till Momrik. Og hun øtlund dama Momrik. Han är butter av sin drägen. Han ikke borter. Mommy, skal du ikke teka drekan opp av kameret tja der? Og han flytt så stavet der. Manna nekran til for å komme attor. Hvor lest var han færa? Han var så fitter, mommy. Nu sitter han ivalest långa axlen av Momrike. Momrike är över hitcha för att sora till första dagen och då kan han så bara fäljas vid honom. Han ligger så väl fint. Min neja sluttle mommy. Nu kjøtt mist. Flikk nu heim til mommy trøtle. Fær nu, flikk nu av sted. Jeffs nu vi er sånn. Nu må mommy landjast ettar. Tu staselig, og det har jeg eisne vært stolt til å haft det, men så er mommy blivet kjetter. Her er å. Ops! Så leis hatta vet han 5. Fast du nekka? Ta gonger, først du lekt. Ja, et fitt strekje, ja. Så vær du sveng. Vil du ikke hava fisk? Og hva vil du ha at det 4? Gje meg en beina. Sikl hentan så lengt borste som tilber. Ja, og hva så? Så let du han færa onkestane her nekva floer er. Sier du flor? Ja, Hva er du i menne? ein løytel dret. En dretje? Han går ikke elda. Men han er førefyrir, så gløy vi ikke hava låtje av, men let han få luft av og annars køtnar han. Dette var slutt for 5 skolkar. Stokk du skolje smakka vel. Hei. Hei, Hver er han? hver er hver? Dretjen sjålande. Kom han ikke til togn? Nei, jeg helt han sve oppi av kameran kjett her. Nei, jeg lette han slippe ut. Nå ja, små i dreka gjør som teim og lister. Så ikke tar han flove, gleima tar alt om hver tar er og hver tar av kjent. Fekst du altså 5 skolkanar? Nei, du hei ratt, og ikke tog i det. Ikke? Så nu fer jeg ongan ved. Så du verer her? Ja, jeg er ikke kjørt på at jeg varst du. Jeg gjør i alt det som kort. Nu søvan li og så stortlig hun vær og mommy. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire mommy. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi tar du i det. Og mommy, mommy. Nu dæver lien kjøtt natten nær tja mommy. At sova
uppe vi